Oi, jeg er Paul Kristiansen. Jeg kommer fra Norskala. Jeg er ofte en tung affærendlandis, der man ikke vil ha hva det kan hente. Og da er det viktig å være fyrigar psykisk, til at kunne pære og møte en fremmed mann som noen gang ser for. Atjallagene har en egen sida for meg. Det er noe som er utrolig spennende å trene fremmed, og til at det er sjelden at jordfærdsning og teknikk er ferdig til det er Atjallagene. Det er en egen sida for utrotten, og det er en egen sida for det som utgår. YouTube är en annan mat att konform på och han är väl för fysiskt och man blir också väl för psykiskt alltid. Det är en mål av minnen rosa att man börjar just att man släpper ordentligt att slå sig lejsan och börjar 100%. Framtøy. Her er Juto, altså jeg kommer nok at stille opp til noen her veterankappinger neste år når jeg vil. Jeg vil gjerne bli via bergast og til det som er bil. Altså framtøy som er Juto til kanskje at færre etter noen hakker belt og noe og kanskje annet, kanskje tredje dans som har blivit.